está bien. Sí. Aquí. Gracias, amigo. Gracias. Gata mi, bro! Hei, velkommen til gata mi, da! Det er her vi skal tilbringe de neste to månedene, ass. Wow. Jeg er så jævlig savnet her, da. Kom, vet du hva? I helvete har vi på munnbind nå. Ja, min, hva? Det er noe vondt bak her, ass. Yeah, bro! Hei, der. Ja, den er låst, selvfølgelig. Det her er det noe jeg gleder meg mest til akkurat nå. Det er å få putta i den jævla nøkkelen. Åpne den der, ass. Here we go. Nei, det var ikke den. Det er den da. Nei. Og til siste jævla nøkkelen. Nei, det var ikke den heller. Jeg vet det. Og så her. Velkommen. Ja. Casa di Stabæk. Det var det jeg fikk gjøre det. Hvis det er lov å si. Honey, I'm home! Velkommen inn, bro! Er det noe godt å drekke opp her, da? Jeg er litt tørst, jeg. Ser ut som vi må en tur på butikken, ass. For det er minimalt med pils. Ja, fy faen. Det er krise. Og det her er våres. Her kan vi klare å kose oss. Tror vi skal greie å få til det. Her kan vi... Det er bare for å feire med en liten sender, ass. Oi. Ja, gi meg en tårer her, da. Veldig... Til den. Ja. Ok, vi kan bli der, da. Her er gangen, da. Stue. Videre inn til å stue her inn der. Der er det to køyesenger. To køyesenger? Der er jeg bodd min på. When I was a little young, the child. Jeg var helt obsession på Simpsons. Kokina. Welcome to the kitchen. Jeg skulle bli lagd mye råe greier av Chef Del Rap, you know? Kom vi tilbake inn i gangen. Og så har vi bedroom number one og bedroom number two. Her skal du sove. Her skal jeg sove. Det er klubben din. Må jeg ta... Dobbeltsenger, jeg må finne noe å fylle andre plasser på. Hvis det blir den, så er det ikke så lang vei til... Nei. Da skal jeg sove. Fy faen. Yeah, dude. Skal vi se på rommet ditt, da? Hæ? Jeg er sulten, ass! Jeg er sånn småsulten selv, det. Jeg tror ikke butikken er åpne nå, så jeg tror kanskje vi bare... Hvis vi stikker og kjøper noe brød og noe greier bort på den lokale bakkerien her.
Ja, skål da. Skål for første dagen. Det er resten av våre eventyr. Hva faen? Hvordan er det en mulig? Hva faen? Hæ? Hva faen, hvordan skjedde det? Hva, det satt godt nede der, ass! Kibli, kom igjen! Kickflippen bare, jeg følte den som faen, ass. ¿Le puedes decir a tu amigo que me puede dejar el patín? Hey, para mi amigo. ¿Qué pasa? No, ¿Qué? ¿Kickflip tú? No, él no sabe, se cae. Yo sí cagué, yo sí. Fuck! Så jævlig wheelbite, ass! Faen, ass! No problem, para mi. No. No. Él... Yo amo perros. Él, muchos amigos con patín aquí. ¿Sí? Sí. No problema. No, no. No. Vamos, vamos con la bici. Vamos, no, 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 no. Lo sabía. No, Crono. Hey. ¿El llama? Cronos. ¿Cronos? Cronos. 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 Cronos, ven aquí. Hola, Cronos. Ven aquí. Hola. Oh, es pequeño, 2 años. ¿Sí? ¿2 años? Sí. Qué guapo. Ven aquí. ¿Tú? Ja. Jeg kommer aldri til å få igjen det der. Skal du prøve en gang til da? Er det så lurt om vi kjenner oss på rumpa? Martin! Mye mer innholdsrik dag enn jeg forventet at det egentlig skulle bli. Så det var som at jeg nå døgnet hele faktisk natta og langt tid, men det ble litt ut av dagen uansett. Så da tar vi oss og koser oss og stikker ned på å spise litt resterreng da, kanskje. Så vi får egentlig bare håpe på at det egentlig er åpnet, da. Åh, det er åpnet, ass! Nei. Det er godt, ass. Er det... sånn hvitløks... Hjemmelag. Nei. Er det ikke kanskje kvelden snart, Jan-Erik? Nå er det snart kvelden. Let's call it a day.
første frokosten i leiligheten. Yeah! Helt jævlig, vet du. Jeg merker hvor dårlig formen her, i hvert fall. Det er undervurdert vær, altså. Hvor mye grader tror du det er nå? Nei, jeg vet faen det. Det minner litt om hva som var i går, da, kanskje. Det gjør det. Men karantene er litt mindre enn det, tenker jeg, så... Det er midt på vinteren. Midt på vinteren. Her steiker vi. 28 grader i sola. Det er liksom... Det er faen meg dobbelt, så det er jo faen meg 50 grader forskjell, for folk som er vanlige i Norge om vinteren. Ja. Du kan se for deg at det er 15 minusgrader i Norge nå, så er det 30 her, så er det nesten rundt 50 grader. Det er latterlig, ass. Spanjolene går og fryser her nå, det er ikke greit. Det er ikke greit, ass. Det er mandag, beste dagen i uka. Da er vi i La Villa Hoyosa. Koser oss på toppen av fjellet her. Sikkert 50 meter ned. Det er bare helt fantastisk å stå her i Paris. Eller, ja, bare le, vet du. På vekk til kamera nå. Ja.